Når vi er ferdig med en praktisk oppgave, så er det noen målinger vi enkelt kan gjøre med multimetere for å kvalitetssikre at det arbeidet vi har gjort er riktig utført. Kvalitetssikringen må ikke forveksles med sluttkontroll, da dette gjøres med egne instrumenter. Den første målingen vi kan gjøre, det er å sjekke at ikke vi har noe kortslutning i anlegget. Da stiller vi multimeteret på ohm, setter en målepinne på hver fase, og da burde vi lese OL i displayet på måleinstrumentet. OL betyr da at vi ikke har noe kontakt, og sammenligne det med å holde pinnene fra hverandre på den måten her. Da ser vi at det ikke er noen kontakt her sånn, og strømmen vil ikke ha noen mulighet til å gå igjennom. Hvis vi setter pinnene mot hverandre derimot, så ser vi at vi leser av et resultat ned mot 0 ohm, som betyr at det da er god kontakt. Hvis vi får det måleresultatet når vi måler mellom fasene, så vil det si at vi har en direkte kortslutning. En annen ting vi kan gjøre for å sjekke at anlegget er i orden, det er å måle samme målingen en gang til. Hvis vi da har en lyspære i systemet, så kan vi da skru lyspæren på. Og se at vi måler en ohmverdi i displayet. Den ohmverdien, det er motstanden som er i lyspæra. Når vi da måler motstanden som er i lyspæra på denne måten her, så vet vi da at kretsen er hel gjennom bryteren, gjennom lyspæra, tilbake i andre fasen. Setter vi da på andre bryteren, så vil ohmverdien endre seg. Da vil vi måle disse to lyspærene i parallell. Hvis størrelsen på lyspærene er like store, så vil ohmverdien være halvparten av den minste. Den neste målingen vi kan gjøre, det er å sjekke at ikke vi har noe kortslutning mellom fase og jord, eller noe jordfeil. Da stiller vi også måleinstrumentet inn på ohm. Vi setter den ene målepinnen i jordringen på støpselet, den andre mot først den ene fasen, leser av displayet OL. Det betyr at vi ikke har noe kontakt mellom fase og jord. Så sjekker vi andre fasen og jord, og sjekker at vi ikke har noe kontakt der heller. Hvis vi har en jordfeil, så vil vi da måle ned mot 0 i displayet, noe som indikerer en kontakt mellom en av fasene og jord. Har vi dette, så har vi noe som heter jordfeil. Det ønsker vi ikke å ha. Jordfeil kan vi også sjekke mens bryterne er på, for å sjekke at ikke jordfeilen oppstår når bryteren er på. Den neste målingen vi kan gjøre, det er å sjekke at vi har kontinuitet i jordlederen, eller sjekke forbindelse i jordlederen. Da sjekker vi at alle koblinger vi har gjort er gode, og at vi da har god kontakt i hele jordlederen, i hele anlegget. Vi setter da den ene målepinnen mot jordinga i støpselet. Den andre målepinnen sjekker vi mot jordingspunktene i stikkontaktene ute i anlegget. Vi ser da at vi får et måleresultat ned mot 0 ohm. Det betyr at vi har god kontakt i alle koblingene våre gjennom hele systemet. Hvis vi får en veldig høy ohmverdi, eller OL i displayet, så betyr det at vi har et brudd i jordlederen, og at vi ikke da har jording helt fram i alle punkter. Da må vi feilsøke og finne ut hvor bruddet er. Når vi nå har gjort disse målingene, så er det på tide å funksjonsprøve anlegget. Da kan vi først teste at lyspærene fungerer. Og skru på bryteren, sånn som det.
Deretter kan vi spenningsprøve anlegget. Vi stiller da måleinstrumentet inn på volt vekselspenning, putter målepinnene inn i kontakten og måler 227 volt. Måleresultatet burde da ligge mellom 220 og 240 volt. Vi kan også måle mellom fase og jord og se at vi har ca. 150 volt mellom fase og jord. Dette gjør vi i begge kontaktene. Størrelsen på spenningen avhenger av hvor nærme transformatoren man måler. Jo lenger unna transformatoren man måler, jo lavere spenning vil man måle i displayet.